Det var en jævlig dam der. Du skuer vekk fra dammen, triller ned igjen. Jeg husker han Øyvind Bertelsen jo. Jeg vet ikke om dere vet hvem det var. Han død nå. Nå er det løy. Så rar vi. Jeg tror jeg vet hvem han var. Han ble satt til å jobbe på all service, verna bedriften, bensinstasjonen i Hedelvåg der. Ja. Det synes han ikke noe om. Så for å få sparken der, så du skal fylle bensin med en bil, så hadde han en lite sidevindu oppe bak. Så han satt hoppå inn døren, og så satt på knappen, ikke jeg. Ja. Litt i baksetet. Ja. Han fikk sparket. Ja, han gjorde det. I dagen. For det var en sånn plass at du får... Vi er ikke annet for sparket. Så du ikke har en liten av noe. Går du med for bensin noen gang? Nei. Montere kamera og omgang med tanken, så vi ser når den begynner å lette. Kanskje lettere å... Men vi søler litt bensin hele veien, men vi kjører oss med mye bensin i tanken. Svinget til veier og sånn. Ikke så mye av det, da. Det er jo alvorlig lekkasje. Jeg tror det er 50 liter lurt. Ikke kjent noen bensin lukt. Nei. Er det for korte stuss på tanken, eller noe gale med deg? Nei, ikke helt. Det er en blanding av rør og slanger som går ned og der. Fra påfyllingen. Så på tanken er det jo en stuss. Ja. Er for liten den, eller noe sånt? Nei, ja. Det er ikke bare en annen slag. Jeg vet rett og slett ikke, jeg ser det også. Men det verker som det samme som skjedde sist, da.